Dine favorittdeltagere. They know who I am. I was truly the star of Cycle 14. Får en ny sjanse. I'm a misunderstood star. De største personlighetene. On season 5, I was the wild child. I den største konkurransen hittil. When this show is over, your career really begins. So make me cry. Topmodel USA, mandag 20.30 på TV3. Alle familier har sine særpreg. Why has no one ever told me about this? Men denne familien har en ting til felles. Were you? I wasn't thinking. Maybe every girl in my family has to sleep with you. Well, I don't know if they have to, but they certainly have. Se den romantiske komedien Rykte går, lørdagsfilmen klokken 21 på TV3. Velkommen ombord I skuta Andebro. Vi befinner oss midt I Lofoten, og vi på fisketur. Jo større fisk, jo bedre resultat. Fisk! Grymt heftigt, altså. Ja, at jeg blir kjøkkesjef I dag, fornøyd med. Jeg føler selv at jeg en god leder. Service om 23 minutter, folkens. Sett en legalskap. Jeg kan ikke skjønne hvordan dere blir ferdig. Restauranten snart full. Akkurat nå så ser det ut å gå til helvete. Hvorfor faen det bare Sebastian som skal vite hvordan den skal se ut? Hellstrøms Mesterkokk, I morgen 20.30 på TV3. Skolestart, plastisk kirurgi, de har slikt å gjøre, disse svenske Hollywood-fruene. 19.30 besøker vi dem, men nå, alle elsker Raymond. Programmet presenteres av